Velkommen til trekning av premier i forbindelse med julestjernesalget. Vi har faktisk solgt 1188 stjerner. Kjempeinnsats fra alle sammen. Og nå skal vi trekke to hovedpremier og noen ekstra premier. Siden av meg her altså Inger, og jeg heter Kjersti, og vi skal foreta denne trekningen. Nå er det sånn at de som har solgt 10 stjerner har fått ett lodd, de som har solgt 20 stjerner har fått to lodd, og så videre. Så nå skal vi ta en trekning av den første hovedpremien. Der. Første lodd ut er Vegard Paulsen. Gratulerer! Da skal vi trekke den andre premien, som er også en iPad Mini. Vi graver dypt her. Der fant vi, og det var han Theo Lien, som spiller på U13 på Langnes. Gratulerer!